kapittel 2. Ved dem som tenker ut misgjerning og planlegger det onde på sin seng. Ved morgengry utfører de det, for de har makt i sin hånd. De begjærer og marker og grøver dem, ja, også hus tar de. Slik undertrykker de en mann og hans hus, en mann og hans arv. Derfor sier Herren, se, mot denne slekten tenker jeg ut en ond ulykke. Den kan dere ikke befri dere snakker fra. Dere skal ikke gå fram i stolthet, for tiden er ond. På den dagen skal det lages et ordspråk om dere. De skal synge en klagesang og si, vi er fullstendig ødelagt. Han har omfordelt mitt folks arvedel. Og se hvordan han har tatt den bort fra meg. Til den frafallende deler han ut våre marker. Derfor skal du ikke ha noen i Herrens forsamling som strekker målesnor over arvedelen. Hold opp med å preke, preker de. De skal ikke preke om disse ting. Skammen skal ikke bli borte. Dere som har kalt Jakobs hus, er vel Herrens ånd bundet? Er det slik hans gjerninger er? Gjør ikke mine ord godt mot den som vandrer oppriktig? I det siste har mitt folk stått opp som en fiende. Dere river både kapp og klesdrakt av dem som kjenner seg trygge når de går forbi, lik dem som vender tilbake fra krig. Kvinnene blant mitt folk kaster dere ut fra huset der de hadde sin glede. Fra hennes barn har dere tatt bort min herlighet for evig. Stå opp og dra bort, for dette er ikke noe hvilested, for det er blitt urent. Det bringer ødeleggelse, ja, en smertelig ødeleggelse. Hvis en mann skulle komme med en falsk ånd, tale løgn og si, jeg vil preke for deg om vin og sterk drikk, da skulle han være predikant for dette folket. Jeg skal sannelig samle deg, Jakob, alle dem som hører deg til. Jeg skal sannelig samle Israels rest. Som sauer i kveen skal jeg føre sammen dem som hører ham til, som en flokk midt på sin beitemark. Det blir en veldig larm av mennesker. Veibryteren skal komme opp framfor dem. De bryter igjennom, går gjennom porten og kommer ut gjennom den. Deres konger drar fram framfor dem, med Herren i spissen.